merker med meg selv at jeg tenker oftere nå tilbake på hvordan det var. Det var jo kjempeflott. Jeg ser den gangen, vet du, at de plutselig så bare asfalterer de nedtrekkskjemaene. Det første gråkallrennet jeg var på, det var i 1946, da jeg var 7 år gammel. Da hadde hele Norge vært sultefora på idrett. Ingen voksne brydde seg om hva barna holdt på med ute og ute. Vi gjorde hva vi ville. Vi ville jo rive Bakklandet, rive Møllenberg. Vi rebbet masse fine hus rundt omkring overalt i byen. Hvis ikke vi hadde klart å stoppe det der, så hadde det vært en motorvei gjennom Trondheim der. Det har blitt en stor by etter hvert. Det er jo så det nesten ikke rekker å følge med utviklingen, vet du.